Fredag, og jeg har egentlig bare sminket meg fordi jeg hadde lyst. Og grunnen til at jeg har krøllet håret er for at jeg skal ta et bilde til et samarbeid med håret mitt. Ja, Simen kommer straks hjem, og da skal vi ut en liten tur. Og i kveld blir det taco som vanlig på fredager, og ellers så tenker jeg bare å vlogge denne helgen her. Fordi det er koselig. Jeg tar noen bilder av den bilen. Oi. Hei, Bella! Da har de fått tatt bilder av bilen. Han har da kjøpt bilen. Skal fikse den og selge den. Nei, jeg skjønner ikke helt det her. Samme det. Not my business. Men nå så skal vi hjemover. Og jeg har fått melding om at pakka mi fra Nelly har kommet, og den kan vi hente nå, sånn at jeg kan åpne den og vise dere hva jeg har kjøpt. Jeg fikk ikke tatt det bildet jeg skulle ta av samarbeidet med noen hårgreier, så det får jeg ta når jeg kommer hjem. Black and yellow, black and yellow. Da har jeg hentet pakke, og nå skal vi i butikken, så skal vi kjøre Martine. And Teresa till Sofia. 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 Då är vi hemma igen och jag tänkte bara öppna den packa från Nelly. Det är inte annons eller någonting. Det har jag köpt, men jag tänkte bara visa. Första är en, det luktar väldigt rart. Första är en skinntights, skinnbukse, high waist. Nummer 2. Et sånt sett med en genser. Det er sånn crop og V-utligning, eller hva som man kaller det. Og så er det med en joggebukse. Og så er det en bluse som jeg har sett på hver gang jeg er på Nelly. Nice. Dette var nesten sånn unboxing-sponsor da, opplegg. Ta-da! Nå skal vi lage taco. Sånn ser den her ut på. My life wasn't perfect, I know that now. When it came crashing down, all I know is that I need you around. When it comes crashing down, all I need is not to feel so much alone. So step inside my zone, baby, you can give me everything I want. Everything I want. Nå er det lørdag, og klokka er 8. Noe sånt? Ja. Og Simen og Markus, de er i Stavanger. Gøy. Veldig gøy.
Og så jeg har besøk av Malene, kjæresten til Markus. Og nå har vi kjøpt oss mat på Panda. Deilig. Ok, da er det søndag, og jeg og Bella sitter i bilen og skal kjøre en tur til mamma. Skal spise middag der. Bare jeg og Bella. Å, da jeg skjønner det er kjipt å sitte i bur. Ja. Oi, oi. Men vi snakkes hos mamma. Da har vi kommet frem til mamma. Lille snuppelure er veldig glad for det. En som er å stjele kattemat. Tusen takk for at du så på denne vloggen her. Vi snakkes igjen i neste vlogg. Hejdå allihopa!